Nå har jeg tydeligvis kommet meg inn I en regnskog, for her var det veldig varmt og veldig fuktig. Varmt det uansett da, men ja, på tide å komme seg ut herfra. Nå har jeg akkurat vært på Elvegårdsmoen, som en gammel militærleir som ikke var forberedt på krig I det hele tatt, da tyskerne angrep, og derfor ble tatt ganske lett. Den fortsatt I bruk. Jeg tenkte at jeg kanskje skulle prøve å komme inn og få sett litt, men det var ingen som svarte. Så da ble ikke det noe av. Nå jeg I det området hvor oldefar Ivar Hylmo og soldatene ble skysset over fjorden for å gjenerobre Narvik. Hva var det de tenkte på mens de satt der og ventet på å bli skysset over til nye krigshandlinger? De visste at ikke alle kom til å se morgendagen. Hva slags følelse gir det? Oldefar, som nærmet seg 50, skal ha forholdt seg rolig. Og syntes det var en ære å få være med på noe slikt. Men han var bekymret for de unge soldatene. Sammen med franske fremmedlegionærer dro de over fjorden mot ventende tyske styrker. Her kom de I land. Så var det bare å klatre opp lia her med maskingeværkuler haglende rundt seg. Krigingen ble mer og mer kaotisk. Panikk oppstod blant soldatene. Offiserene klarte å hindre styrken I å løse seg opp, men det var bare så vidt. Oldefar, som var kjent som en rolig og sindig mann, klarte å holde hodet kaldt og grep inn I kaoset. Han skal ha trukket pistolen sin og sagt, «Stå på, gutter! Det Norge det gjelder!» Og så skal soldatene ha fått motet sitt tilbake. At han trakk pistolen kanskje en legende, men ordene han sa og effekten av dem dokumentert fra flere hold. Med nytt pågangsmot stormet de allierte styrkene fram, og tyskerne ble drevet tilbake. Snart kunne Hylmo-bataljonen med oldefar I spissen marsjere inn I et fritt Narvik til vill jubel fra lokalbefolkningen. Men gleden var kortvarig. For etter gjenerobringen forlot de allierte styrkene Norge for å forsvare Frankrike, og nordmennene ble beordret til å trekke seg tilbake. Tyskerne hadde tapt, men sto likevel igjen som seierherrer. Etter at Norge hadde overgitt seg, dro oldefar til Lofoten på oppdrag fra Milorg. Der var han I 3 måneder, så han sluttet ikke å motarbeide nazistene. Det var kanskje derfor de kom, en natt I 1943, mens familien lå samlet på en sovesal. Tyske soldater kom og tok oldefar med seg til en fangeleir I Tyskland. Men han overlevde,
og kom tilbake som en helt. Av politiske årsaker ble aldri disse kamphandlingene skikkelig anerkjent av den norske stat. Mange av de som var med var bittre for resten av livet. Men i Frankrike ble innsatsen anerkjent. Og oldefar fikk den høyeste utmerkelse den franske stat kan gi. Den franske æreslegionen. Noe han var veldig stolt over. Men selv om han ikke ble anerkjent med de største medaljene i Norge, fikk han likevel en høy militær stilling etter krigen, og avsluttet karrieren som oberstløytnant.